Mamma, kan jeg låne mobilen din? Ja. Eller... Hva er du redd for? At datteren din skal gjemme seg og streame absolutt alle tegnfilmene på YouTube? Eller sende 200 stemmer på dansetron i en dansekonkurranse på TV? Eller at hun snakker i timevis med en spåkone på et dyrt spesialnummer? 700? Og hvordan går det med matteprøven min? Slapp av. Talkmore lanserer nå Full kontroll, en tjeneste som hindrer bruk utover det som inkludert i abonnementet. Talkmore, lave priser, full Telenor-dekning.